Yes, i finalen. La meg høre dere gi dem masse kjærlighet før kveldens finale. Let's go! Da kjører vi i gang. Stein, saks, papir. Rock, scissor, paper. Yeah, now I got it. Sykt fett. Sannhetens time er kommet. Skal vi telle til tre og se hvem som blir vinneren av kveldens battle? Tell med meg, folkens. 1, 2, 3! Har vi uavgjort? Oh shit! Da tror jeg nesten det blir ekstra runder. Blir det ikke det? Extra round? I think we'll have to do one extra round. Can you do it? I don't know. Let's try. Okay. Last round. One round each. To finish it all. Okay. Skrudd opp. Huh?
Ja, hva faen, dere klare for siste runde, eller? Hæ? Yeah, let's go! Dommerne endelig klarer å finne ut hvem som blir vinneren av kveldens battle. 1, 2, 3! Vi har en vinner! Jørgen kveldens vinner! Gi en stor applaus for Jørgen og for alle de andre breakers!